Hallo YouTube, mitt navn er Bakfar, og velkommen tilbake til min kanal og trekking av Assassin's Creed Black Flag på PC. Det er i dag, det er den 12.12.2014, og videoen kommer ut den 13. Lørdag den 13. Nesten fredag den 13. Nei, men videoen ser dere da her. Jeg har fått 25 kommentarer på den. Og jeg skal bruke random.org til å trekke sånn Naruto. Og jeg hadde ikke åpnet random.org enda, så vi må åpne det. Så var det 1 til 25. Er dere klar for det her? 10 er vinneren av giveawayen. Og jeg vet ikke om jeg skal ta top comments. Nei, vi må ta news først, så det står i rekkefølge. Vi må ta news. Dere ser... Ja. Så dere ser her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tor Hansen, gratulerer, du er vinneren av giveawayen. Nå skal jeg bare sjekke om du har liket videoen. Hva var det man skulle? Skulle like og kommentere, ja. Så hvis jeg går på playlist. Liked videos. Giveaway Assassin's Creed Black Flag. Den har du likt, så da er du vinneren av Assassin's Creed Black Flag på PC. Hvis du ikke... tar kontakt med meg på YouTube eller Facebook, gjerne Facebook for min del. Hva jeg heter på Facebook, det ligger i beskrivelsen på videoen, så sjekk det ut. Der står det Facebook, det er den nest nederste, eller Twitter, da kan du også ta kontakt med meg. Hvis jeg husker å endre den, det kan eneste feil. Hvis det står Ole Markus Helle på Twitteren, så står det fortsatt feil. Jeg skal prøve å huske å endre det. Men ellers så går det an, da heter jeg BarfaPlays, i ett ord på Twitter, @BarfaPlays. Så det er bare å sjekke meg ut der, folkens, og adde meg der. På Skype, på Facebook, for dere andre som vil også. Og alle andre sosiale medier, Snapchat, Skype, Instagram. Jeg ser det er masse sånn så feil her. Jeg tror jeg ikke endret det nå, men jeg husker ikke. Men uansett, Tor Hansen, gratulerer, du er vinneren av giveawayen, og jeg håper du blir glad for det. Ta kontakt med meg, hvis du ikke er innen 24 timer, altså... om du ikke tar kontakt med meg innen søndag klokka 14.00, så trekker jeg den igjen. Se snart. Ha det bra. Ha!